en liten annen detalje med sykler med hjelpemotor i dag, at lyset nå går på via batteriet. Dette har flere fordeler. Naturligvis er det en fordel at du ikke skal bruke noen dynamo for å få lys på sykkelen. Men i tillegg så har det også et sikkerhetsmoment. Hva er det? Jo, hvis bruker står stille ute på veien eller i trafikken, så vil lyset fortsette å være på. Det betyr at andre trafikanter vil kunne se at det er en sykkel og vil kunne ta hensyn. Så dette er en stor fordel også sikkerhetsmessig, og der har du masse strøm å gå på, fordi vi har batteri på 14,25 ampere.